Ada er en veldig blid og sosial jente på 7 år. Elsker å være med venner, elsker å fortelle vitser. Gå på skole i andre klasse sammen med andre barn fra nærområdet her. Ada har CP, cerebral parese, spastisk diplegi, grad 4. Spastisk diplegi betyr at det er begge bein som er rammet. Også noe i armene, så er litt nedsatt håndmotorikk. Det bekymrer meg for at de sosiale relasjonene hun har til de andre barna i klassen og i nabolaget, at de skal opprettholdes. At de har tid til å vente på Ada, at hun får lov til å komme med. Det er kjempeviktig at de som ikke har mulighet til selvstendig å kunne komme opp og stå og gå, får hjelp til å gjøre det. Vi vet at det er mange helsegevinster i det, men ikke minst så tenker vi at det er viktig for barn å kunne komme opp og delta i aktivitet og lek sammen med jevnaldrende. Kunne se dine øynene på sin høyde, få sansestimuli og få motivasjon til å få lyst til å bevege seg det de kan. Vi i Made for Moment har en brukergruppe med mange ulike behov og utfordringer, og vi tilpasser våre produkter til hvert enkelt individ. Jeg gleder meg til å se Ada komme opp i sin ende forvåker, få vært ute og lekt med klassekameratene sine, og få brukt den sånn som hun har lyst til å bruke den. Og så skal jeg hjelpe henne med det. Ada betyr jo alt for meg. Jeg er jo mammaen hennes, så at Ada har det bra, det er jo det aller, aller viktigste for meg. Man blir jo mer passiv i en rullestol. Opp i en walker så er jo armene fri, kan ta imot en ball eller holde andre barn i hendene, for eksempel. Hallo! For Ada å delta i lek, det er kjempeviktig. Hun storkoser seg, det er det hun vil. Det er det hun snakker om, og det er det som er høydepunktet i dagen. Dette grannkvist! Ada er jo det perfekte eksempel som viser nettopp hvor viktig det er med å komme opp i stå, og hva det gir henne mulighet for å delta, som vi for eksempel kan se sammen med barna i klassen ute i friminuttet. Hvis hun ikke hadde hatt hjelpemidler, så hadde hun heller ikke hatt mulighet til å være der selvstendig, sånn som de andre barna er. Da måtte hun hatt voksenpersoner som støttet henne kontinuerlig, og det er klart at det gir en helt annen interaksjon i leken med de andre.